Og det et sånt stort problem i samfunnet I dag, mener jeg, at folk danner seg et verdensbilde før de har sett verden. Folk har liksom at det å forsøke å, liksom, å si at ungdommen ungdommen vet ikke en puck om noen ting som helst. De har ikke levd, ikke sant? Og det jo derfor som jeg går igjen at hvor utrolig farlig det som skjer ved universitetene i Norge og andre land nå, at man lar sånne her med sånn sprø ideologer med vidåpne øyne og spytt komme ut av munnen, og det de folkene som underviser på universitetet på grunn av at disse ungdommene, de vet ingenting om verden. Og de lette å indoktrinere, de lette å villede. Det ikke sånn at jeg mener at verden bør styres av gamle mennesker, men jeg tror at man skal respektere erfaring. Du sprø hvis du ikke respekterer erfaring, på grunn av at den eneste ordentlige ledesnor til hva som vil komme det som har vært, og da må du vite hva som har vært. Og det å komme og tro deg at du skal kunne forandre på samfunn som en sånn Chavez i Venezuela, der ser du hva som skjer hvis du gir all makt til en person som ikke forstår samfunnet, som ikke kan noe om økonomi, ikke kan noe om administrasjon, ikke kan noe om statsforvaltning, gir han all makt. Han kjørte det samfunnet i dass I løpet av 20 år. Jeg synes det noe sånn, jeg mistenker litt med tida lever I at jeg har en følelse av at de nyere generasjonene har veldig mye mindre respekt for de eldre enn det har vært tidligere. Det litt en innbildning fra min side, jeg vet ikke hva du tenker om det, men hvis det I så fall tilfelle at det faktisk man ikke ser opp til de gamle, eller interessert I å høre på hva de har å si, og gir dem sånn type, det noen sånne type kallenavn også på en måte, hvis det en sånn gamle som melder seg på I en eller annen debatt. Så sånn, jeg synes det et eller annet, det der å verdsette erfaring og livserfaring liksom helt totalt uvurderlig, som ikke noen liksom lærebøker kan gi deg. Og det aspektet jeg liksom lurer på om det liksom renner mer og mer bort. Jeg har liksom litt inntrykk at den respekten for eldre litt borte. Ja, det et tegn I tiden at levd erfaring noe som nedvurderes, for det en ny tid. Og når vi lever I en kultur som har en sånn vanvittig feiring av ungdom inn I det bizarre, der liksom barn fremheves som helgener på grunn av at deres meninger på en eller annen måte renere og sannere, uten at man tar høyde for hvor har de disse meningene fra? De har jo ikke sugd det fra sitt eget bryst. Vanligvis så står det en eller annen sånn halvdårlig ideolog og himmelstormer og har pumpet disse barna, trukket dem opp som en sånn trekkoppfigur og sendt dem I spill foran kameraene. Mens vi skal alle sammen si at se på barnet, hun forteller sannheten. Hvor sprø vi liksom? Og det jo så menneskehetens historie ikke, den gjentar seg ikke. Det var Eric Hobsbawm som sier at historien gjentar seg ikke, men den rimer. Og det gjør den. Vi begår de samme tabbene om igjen og om igjen og om igjen, og det også kanskje fordi at vi lever såpass kort. Men nå vi I en sånn fase der vi dyrker ungdom, og ungdommen vender seg bort fra demokratiet. Og det jo en av de skikkelig urovekkende trendene I The Economist Democracy Index viser at I Latinamerika så det den gruppen som har minst tro på demokrati de unge. Og så kan du si, ja, men det fordi de har blitt sviktet av demokratiet. Nei, det på grunn av at de har blitt lært til ikke å respektere demokratiet. Sviktet du litt ved Greta Thunberg I sted, eller? Nei, sånn som det mange, det jo hele influencerkulturen, ikke sant? Så veldig mange av disse influencerne stokk dumme. De har ikke lest en bok, de kan ingenting I det hele tatt. Og de så dumme at de ikke engang vet hvor de har meningene sine fra. Ikke sant? Det ikke sånn at de engang har anstendighet til å si at dette har jeg lest I The Financial Times. De leser ikke The Financial Times, de leser ikke ordentlige aviser, de har bare fordommer, ikke sant? Og det jo sånn som Nicolas Gómez Dávila, som den store reaksjonære filosofen, han skrev kun det viser, veldig morsom hvis dere har lyst til å lese noe som kan glede et kaldt hjerte, som dere leser Dávila, kolumbianer, som sier at det å være utdannet å lære seg å mistro sine egne fordommer. Og det veldig sant, det utdanning bør være. Vi alle sammen fordommer. Akademikere, alle andre har noe som visker deg I øret at slik det. Det å være utdannet å mistro den stemmen og forsøke å informere seg og lese seg opp. Og du vil se hvor ofte du endrer dine egne meninger når du har satt deg inn I saksmaterien, når du forstår hvorfor ting sånn som de hvorfor verden skrudd sammen slik den så det stort sett med veldig god grunn.
Og det også ikke bare fordi at man ikke ønsker å oppnå det gode, det også på grunn av at man forsøker å unngå det onde. Og det noe av problemet med hvordan politikk føres i dag, at en del folk så opptatt av den ene tingen de opptatt av, at de ikke ser at ting henger sammen, ikke sant? Og det liksom, ta noe sånt som at liksom, først så fikk man det for seg at atomkraft et onde, så de avskaffet atomkraft, og nå ser du at man har da blackouts i Tyskland. Elektrisiteten så dyr at fattige knapt har råd til å sitte og fryser seg vinteren igjennom. Tror du at de kommer til å stemme på deg til neste år, eller? Ikke sant? At hvordan da en ensaksgreie slår over i den fysiske virkeligheten, og at den slår tilbake inn i politikken, det den type ting som bestefaren din kunne fortalt deg hvis du hadde giddet å høre på han.